Det har i alle fall vært et mysterium for meg å prøve å finne ut av det, og det er veldig mange som har stusset fælt på akkurat det. Jeg husker jeg var og besøkte Erling Lorentzen, Milorg-mann, som noen uker før han døde, han ble 97 år, og han spurte meg altså om hvorfor tok ingen livet av Rinnan? Mm. Jeg tror jo det at Trondheim hadde ingen Max Manus eller Gunnar Sønsteby. Så et av svarene er mot. Du må ha en god del power for å ta livet av Rinnan. Svar nummer to, det, eller som et godt nummer to, så tror jeg at dyktigheten på de som forsøkte å ta livet av en, ikke var til stede. Men det som har vært kjent gjennom alle bøker og alt som har vært skrevet om å ta livet av Rinnan, det er jo det attentatet som foregikk 7. oktober 1943, og som faktisk ikke var et attentat, men det var en kidnapping. Det var et forsøk på kidnapping. Hjernen bak det her, alt jeg forteller nå, er nytt stoff. Hjernen bak det her, er det Jon Dyng som sitter ved rettskontoret i Stockholm, som er med å koordinere. Han er selv med på gjennomføringen av den planleggingen av å kidnappe Rinnan. Hans Jon Dyngs overordnede, og der han får instruksene fra, og dem han samarbeider med, de sitter i London, SOE i London. Så der har du en etterretningsorganisasjon som planlegger i utgangspunktet å ta livet av Rinnan, men så ombestemmer seg. Mm. Og det, den gjennomføringen av det her, den er faktisk så dum at man kan lure på om den er sann. Ok. Ja. Hvorfor var det så dum? Fordi de setter inn en annonse i en lokalavis i Trondheim og sende et brev til Rinnan om at han må svare på den annonsen som står, en veldig spesiell annonse da, som er mynta på han da. Uten at navnet hans står og så videre, men han skal skjønne at den er mynta på han, så skal han svare med en annonse i lokalavisa på at han vil komme til svenske grenser. Fordi at hvis han gjør det, så skal han slippe å bli skutt da, og bli drept. Hm. Ja vel, hva tror du Rinnan gjør da? Jo, han svarer på den annonsen. Mm. Og da tror de jo at han kommer til svenske grenser. Så Jon Dyng, vår eks-statsminister fra 63, han drar faktisk fra Sverige sammen med tre andre personer i snøstorm mot svenske grenser for å ta imot Rinnan. Men så blir det så dårlig vær at han må snu, og de må snu. Samtidig så har de en plan B, nemlig å kidnappe Rinnan i Trondheim, hvis han ikke dukker opp ved svenske grenser. Og planen av med å møte Rinnan ved svenske grenser, den er jo allerede gått dukken, for at de kommer seg ikke dit. Mm. Og plan B med å gjennomføre kidnappinga, den sier seg jo selv at det er mye vanskeligere å kidnappe en person, enn å ta livet av en person. Men for å ikke forlate helt den med at du skal komme til svenske grenser, så når jeg sa at det her er nesten så dumt at du skulle ikke tro det var sant. Og det mener jeg at det er, altså. Mm. Hvor stor er sjansen for at Rinnan skulle komme til svenske grenser, og liksom slippe unna. Vi snakker i 1943, altså krigen var på ingen måte over. Den varte jo i to og et halvt år til. Mm. Men all right, det skjedde. Det er forklart i detalj i boka mi om Rinnan. Så kommer selve kidnappingsforsøket. Der er det fire hovedpersoner.
Jeg ringte I hvert fall tre av dem I 1945, nei 1945, siden I 1995, mm. når jeg kom ut med min første bok om Rinnan, og spurte de om hvordan det attentatet skjedde, for at jeg trodde det var et attentat, og I alle bøker, de 20 bøker som har vært skrevet om Rinnan, mm. har omtalt det her som attentatet på Rinnan, kanskje på grunn av at jeg skrev det I 95, ja. Men det har vært kjent som et attentatforsøk. Men når jeg ringte de, jeg visste navnet på de 4 hovedpersonene, da jeg lurer på om en av de var død, men de 3 andre levde. Og den ene sa at han ikke husket noe av det. Husket ikke attentatet på Rinnan, ja vel, tenkte jeg. Den andre nekta på at en av de andre 4 var med. Og den tredje sa imot begge de 2 andre han som hadde uttalt seg. Så jeg stussa jo så fælt på det her. Hvorfor kunne de latt være å fortelle om attentatet I 95? Mm. Men der har jeg skjønt for så vidt I ettertid da, med mystikken rundt Jens Christian Hauge og så videre, at alt så hadde med likvidering, kidnapping, attentat å gjøre, det skulle være hemmelig. Så jeg tror nok de, han som sier at han ikke husker noe fra attentatet, han tror jeg løy. Han som hevda at Ole Halvorsen ikke var med på attentatet. Ole Halvorsen var jo lederen for det. Men jeg visste jo ikke det den gangen. Mm. Men jeg vet det I dag, fordi at det vi snakker om nå, det som skjedde rundt attentatet, eller kidnappingen, det var jo mislykket, så det holdt, fordi at Rinnan ante farer, og en av de som var med på, eller som skulle være med på attentatet, som faktisk dro også fra Stockholm, da, de 4 dro fra Stockholm til Trondheim for å forberede attentatet, og en av disse 4, da, de var en mullvarp, mm. jobbet for Rinnan. Og da var jo I alle fall ikke så lett å kidnappe Rinnan. Hvis en av de 4 forteller Rinnan at vi skal prøve å kidnappe deg klokka 8, 7. oktober. Det høres nesten ut som en sånn dobbeltspionfilm det her også. Det, kunne jo, det jo litt en thriller. Men det jo sannsynligvis akkurat det som skjer da. Mm. At Rinnan han får ikke nøyaktig beskjed om nøyaktig når det skal skje. For at han som mulvarpen, Han blir ikke med på selve attentatet eller kidnappingen. Han faller bort, og det får folk bare lese om I boka om Rinnanbanen, men Rinnan aner at det noe på gang, forteller Karl Dolmen, bestekameraten I Rinnanbanen, at de skal skifte side når de kjører mot Landstadvei 1, da, hvor han bor. Mm. Så Rinnan overlater rattet til Karl Dolmen. Han var redd for å bli skutt da. De kjører inn I Landstadveien med langlysene på. Porten står åpen, og kidnappingen var sånn at de skulle storme bilen, ta hånd om Rinnan og få med ham til en hytte ved Jonsvatnet som de hadde ikke så veldig langt unna. Men det skjer seg. De greier ikke det her. For at Rinnan kommer ikke akkurat til tidspunktet som de antar at den skal komme. De har ikke alt klart av en eller annen grunn. Og like etter at Rinnan kommer til Landstadvei 1, så setter de seg inn I bilen igjen, Karl Dolmen og Henry Rinnan. De kjører litt rundt like ved eiendommen med langlysene på og leter og ser om det noen folk I nærheten, kjører tilbake til Landstadvei 1, går ut av bilen, rusler, Karl Dolmen rusler den ene veien, Rinnan den andre veien. Jeg tror Rinnan gikk på baksiden av huset, mens Karl Dolmen treffer på noen av attentatmennene, og han tror jo at det de som skal gjennomføre attentatet, og det blir faktisk skuddveksling der da. Mm.
Så han Ole Halvorsen som leder attentatet, han blir skutt I låret og I magen, men klarer å komme seg unna og klarer å rømme fra Trondheim dagen etterpå, på vei mot Oslo og til Stockholm. Og det var liksom det. Hmm. Og så hva skjer etter det her da? Det blir jo et helvete på jord da, rundt Rinnan, for at han tror jo at det kommunistene da, som skal ta livet av en, og, mm. eller skulle ta livet av en, og han sender jo brev til restkontoret I Stockholm, eller skriver aviser at hvis det her skjer om igjen, så skal det dingle motstandsfolk fra alle trær I hele Trondheim, og så videre. Så etter det mislykka kidnappingen her, så det veldig vanskelig å ta livet av Rinnan. Mm. Men før det så var det en mulighet. Visste de hvor han var hele tiden? Kunne de ikke bare kjørt en gjeng og så bare... Eller var det liksom for beskyttet av tyskerne og på en måte alt med at det var for risikabelt? Jeg så jo for meg at de burde skutten da, utenfor Landstadveien. Han kom jo stort sett hjem hver kveld klokka 8 da. Mm. Og da, når han går ut av bilen, så må det være muligheten å skyte. Men når de da bestemmer seg for å kidnappe en, så ja, da blir det en helt annen utfordring. Mm. Hva skjer i fasene videre da, med Rinnan-banden og Henry Rinnan etter dette her? Jeg tror at Rinnan blir enda mer aggressiv, fordi at hverdagen I bandeklosteret fra høsten 43, og egentlig helt frem til de siste dagene I april 45, det blir mer og mer tortur og mer opprulling av motstandsfolk, og Rinnan blir tøffere og tøffere I kanten, og han får vel også litt mer og mer autoritet I egne rekker, tror jeg. Mm. I og med at de ikke klarte å ta livet av en, så får liksom Gestapo litt ekstra respekt for han, har jeg inntrykk av. Hvor mange var det mennesker de torturerte og drepte I alt det? Jeg tror han ble dømt for å ha tatt livet av 81 personer, og det var at han hadde arrestert rundt 1000 personer og torturert noen hundre.